verden for summen av geometrisk rekke. Så la oss nå se på noen konkrete eksempel, bare slik at vi forstår hva vi snakker om, skal det være å si. Så hvis vi slår opp på side 236, eksempel, side 236, så var det, skal vi se på de eksempler som vi så på side 233. La oss se på det. Og der var A1 lik 1, og A2, det var lik, skal vi se, hvis vi går og ser på 233, det kan jeg gjøre for dere. Så sa vi at A2 da, det var 1 ganger 3, og A3 det var A2 A3 er lik A2 ganger 3, og A2 er lik 3, så det er 3 ganger 3, og A4 er lik A3 ganger 3, og A3 det er 3 ganger 3, ok, hva er kvotienten her? Nei, hva er kvotienten her? Hva slags type rekke dette her først da? Jeg har kanskje avslørt meg, men hvilken type rekke dette her? Geometrisk, ja. Hva er kvotienten, altså den konstanten som multipliserer ett ledd og det foregående? Det er 3, ja. Hvordan så du det? Vi ser det for eksempel herifra at 2 er lik 1 ganger 3, 4, ja, eller 3 er lik den foregående gangen den 3 er. 4 det er lik den foregående 3 ganger konstanten. Så vi ser at det er den samme konstanten over hele fjøla, samme konstanten overalt, og den konstanten, kvotienten, er 3. Så da skal vi regne ut det her på to måter. S4 det er lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4, og det er det samme som 3 pluss 3 ganger 3 pluss 3 ganger 3 ganger 3. Og det skal ikke få lov å gjøre for hånd. Det gjør vi på en, nå gjør vi på to måter. Metode 1 for hånd, metode 2 er formel. Så la oss ta den første her først. Og vil jeg at dere skal ta opp kalkisen og gjøre det her sammen med meg. Ta opp kalkisen alle sammen. 3 pluss 9 pluss 27, det blir 13. Ja, det glemte jeg. Bra. Supert. Kanonbra. Så vi må jo ha alle fire ledda, men da blir det her 40, ja. Så her vi gjorde det vi kaller for hånd. Altså manuelt. Jeg skriver kapittel 1 i. For det her har vi greid utifra den kunnskapen vi hadde i kapittel 1. Alle greier å summere i fire tall. Men nå skal vi gjøre det her litt mer elegant. Som er litt mer robust når ting blir mye større. Og da bruker vi denne formelen. Ok, og hva er A1? 1, ja, bra. 1 gange parentes. Og hva er kvotienten K? 3, ja. Og hva er Nilsen her? 4, ja, bra.
minus 1 och så är det här 3 minus 1. Sätt in i kalkylen alla sammen det här. För det här förväntar jag inte bara på övning 6, men också den övningen som kommer efter övning 6. Då vill jag att ni ska greja detta här och vad blir detta? Tre i fjärde minus en delt på tre minus en. Tre i fjärde minus en delt på tre minus en. Är det någon som får ett svar? Bra. Så det ser ut att stämma. Ser dere hva ulempen eller fordelen med den her kontra denne er? Hvis vi hadde hatt 400 ledd da, da har denne her tatt lang tid. Om vi har 400 ledd, så er denne fryktelig enkel, for da bare har vi... Da regner ut S400. Da gjør det for meg. Vi vet ikke svaret, og det står ikke kompendiet. Nei, det var så brutalt det. La oss litt forsiktig da. La oss ta heller 4, la oss si 20 da, det holder. S20. Regn ut de 20 første ledda. Då får vi, eneren trenger vi ikke, men det blir 3 opphøyd i parentes 20, og så tar vi parentes der, minus 1 parentes, delt på parentes 3 minus 1. Det blir det tallet der. Sånn. Hva er det kalkisen dere viser? Er det visen dette her, eller dette der? Ok, opp med hånden så viser du det øverste. Ok. Opp med hånden så viser jeg det nederste der, scientific notation. Ok. Da tar vi, jeg tror vi tar den her, for den er enkleste, den er scientific notation. Og det du gjør på da, det er 1,7... 4 ganger 10 opphøyd i 9. Så hvis vi tar S40 da, kan dere regne ut det jeg, og se hva dere da får. Går vi opp her, og så tar vi og skriver 40 i stedet for. Og da kan dere bare redigere det gamle, hvis dere vil, eller skrive den på nytt igjen. Hvem får det øverste resultatet der nå? På den måten. En som får det på den måten. Hvem som får det på denne måten her? Opp med han. Ja, de fleste. 40, det er 6,08 ganger 10 oppe i 18. Er dette her et stort eller lite tall? Stort, ja. Hvis vi summerer uendelig antall, hvis vi tar S og så en indeks uendelig, hva får vi da? Har vi uendelig på kalkisen? Nei, vi har ikke det. Har ikke uendelig på kalkisen. Men det som er saken her, og det er hovedpoenget, hvis vi summerer uendelig antall ledd, og den koeffisienten her er større enn 1,
Da går det her til uendelig. Så det vekst, det blir større og større, ser du. Og det går vekst over alle grenser, og det over alle grenser, det uendelig. Så la oss se på det her på side 237, alle slår på 237. Der skiller vi mellom rekka som bare vekst og vekst og vekst og vekst, og aldri blir endelig, og vekst og rekka som blir endelig. La oss ta et eksempel som ikke står i kompendiet, tror jeg. La oss se på det her. Hvis den her var i stedet for 3, skal vi gjøre en liten eksperiment her, og alle kan slå opp da på foregående side, på side 236, tror jeg det var, og så skrive det her eksempelet ved siden av. La oss se på dette. Hvis koeffisienten her var 0,1 i stedet for, slik at da var den 0,1 og den 0,1, og da var den, altså k-en, er lik 0,1. Skal vi da finne her, sånn, 0,1 og 0,1. Regn ut da summen, S4. Hva får dere da? Da skal jeg prøve å gjøre det samme igjen, og se om vi får det samme som dere. Man bruker kalkisen alle sammen og regner ut. Får dere det svaret der? Hvor mange får det svaret her? Opp med han. Bra. Da blir S4, vi skriver bare her, S4 blir 1,111. La oss regne ut S20 da. Regne ut alle sammen, S20 er 20 ledd. S20, da skriver jeg her, 20. Hva får dere på S20? 10 niddel. Ja, men det fordi at kalkulatoren har gjort egentlig en tilnærming. Men hvis vi nå tar S uendelig da, og tar kjempestor, eller tar S400, da får dere enda mer enere. Og når vi tar S uendelig, så blir det her 10 niddel. Med andre ord, når vi skal summere, så må vi skille mellom når k-en er større enn 1 og mindre enn 1. For hvis den er større enn 1, så vekster det og vekster det og vekster det, og det blir kjempestort. Hvis det blir mindre enn 1, k-en er mindre enn 1, så blir det mindre og mindre på en sånn måte at summen går mot en konstant. Så veldig enkelt sagt, vi må skille mellom når k er større enn 1 og mindre enn 1. Og det vi ofte gjør da, å skrive det sånn som helt nederst på side 230, ja, hva er det? 7. Så ser du her at vi skriver på den måten helt nederst på 237, at når vi tar Nils summen av uendelig mange ledd, så skriver vi bare S uten noe som helst. Her skriver jeg sånn. Kan skrive sånn her hvis du vil, men hvis vi ikke har noen indeks her, så betyr det at da har vi alle uendelige summen. Men hvis den her veks over alle grenser, sånn som her nå, når k-en er større enn 1. Her.
är k lik 0,1. Har växten och den växer större och större och då ser vi den här divergera. Det är summen s som divergerar, alltså blir oändlig när vi summerar oändligt många led i den summen s. Så slå på sig det 239. Gör det väldigt enkelt. Är dere enige att visst nu har vi gått över till aritmetiska räkningar och bara ta summen. Visst vi lägger till i en aritmetisk räkning så lägger vi till ett led som är större hela tiden så att den växer och växer och växer. Då blir den oändliga summen oändlig. Hvis vi lägger till ett negativt led som bara blir lägger till ett negativt led från en till det andra så blir det minusvänlig. Hvis vi inte lägger till ett led i det hela tatt, då blir det bara a1 lik a2 lik a3 och så vidare. Då är det bara Nils antal led och summen blir detta här. Det här var lite teoretiskt så om vi bara pröva och göra några exempel på det. Så hvis vi slår upp på sidan 239 så ska vi bara skriva det väldigt enkelt. Att den oändliga summen av en aritmetisk räkning den är alltid divergent. Bortsett från specialtillfälle när det är noll när du lägger samman bara en hel haug med nollor. La oss göra ett konkret exempel för det här var så pass komplicerat. Slå upp på sidan 240 så ska vi börja göra lite konkreta exempel för det här var väldigt abstrakt. 240, alla slå upp på sidan 240. Och så ta fram kalkisen alla sammen för den trenger vi nu. Exempel sida 240 i kompendiet. Nu ska vi skilja mellan när k ligger mellan 1 och 1 minus 1 och 1. Och så ska vi regna ut då ska vi regna ut den summen där. La mig ta den lite större. Vi ska regna ut den summen där. Och vi ska göra det väldigt enkelt. Vi ska bara skriva upp det vi treng. K är A1 i den översta summen där. Det är 1, ja. Hva slags type rekke er den øverste summen der? Aritmetisk eller geometrisk? Geometrisk, ja. Hva er kvotienten k? Det er en halv, ja. Det er en halv. La oss regne ut summen. Sn. Jeg nok så husker formelen i hodet.
trigonometrisk rekke. Det var A1 gange K I nilste minus 1 K minus 1. Den der formelen er summen av en geometrisk rekke når vi I det intervallet. Og K'en mindre, for da blir ting mindre og mindre. La oss sette inn og se hva summen blir. Ja, det her bare 1. K en halv. Oppe I ante, minus 1, delt på en halv minus 1. Hva en halv minus 1? Det minus en halv, ja. Så det Sn lik. Vi tar bare og snu om det her. Dere enige I dette? At en halv minus 1 delt på en sjuendedel minus 1. Dere enige at det det samme som 1 minus en halv delt på 1 minus en sjuendedel? Ser dere hva jeg har gjort her? Jeg bare byttet om rekkefølgen. Men da har gjort det opp og nede. Det det samme som å si at 2 minus 3 delt på 5, oi sant. 5 minus 7, det det samme som 3 minus 2 delt på 7 minus 5. Kjøper dere den? Dere med på bakerste benk? Bra. Kjøper dere den? La oss bare bytte om den rekkefølgen der. Slik at jeg tar eneren først. Og så eneren først. Og det her, nå bare gjør jeg det veldig enkelt da, og skriver det her som 1 minus en halv, hva det? En halv, og 1 over en halv. Så det her blir samme som 2, 1 minus en halv I nt. Enig? 1 minus en halv blir en halv. En del på en minus en halv, er lik en del på en halv. Hva en del på en halv? Ta kalkisen da, en del på 0,5. Ta opp kalkisen alle sammen, en del på 0,5. En del på 0,5. Dere enige I det der? Tar gange med 2 oppe, gange med 2 nede. Nå tar dere opp kalkisen, og så regner vi der sammen. Regn summen av 1 S1 for meg. S1. To gange en minus en halv opphøyd I en. Hva det svaret? En, ja. Bra. Hva S2? Tre todeler. Hva S3? 20 fjerdedeler. Ja, 7 fjerdedeler. Og det samme som?
1,75. Och det här är samma som 1,5. K E S T. Ja, man ska, har du en bruk på det här? S T. Och det är lik, vad för något har du? Ja. Riktigt. Men 2, det blir 1,998. Ja, låt oss göra det. 1,998. Grejt. Ta S 50. Det är inte helt 2, men kalkisen tillnärmar det till 2. För det är 1,99999. Ska vi se på det? S 50. Där är talet. Okej. Okay. Vad tror du det här är? Vad tror du det där är? Vad tror du att det talet där blir? Summan av, hvis du tar med uendelig mange led i den summen der, hva tror dere summen blir? Starter med summen 1, blir 1. 2 led, 1,5. Tar med 3 led, 1,75. Tar med 10 led, 1,998. Tar med 50 led, 1,999, pam, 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 pam. Tar med uendelig led, blir det nøyaktig lik 2. Se på det ledet der. Når Nils er lik 1, hva blir dette der da? Nei. Når Nils, skal bruke kalkis her hvis dere vil, når Nils er lik 1, hva blir en halv oppe til første? En halv, ja. En halv oppbøyd i andre. Ta fram gjerne kalkisen. Hva er en halv oppbøyd i andre? En fjerdedel. En fjerdedel, ja. 0,25. Hva er en halv? En halv oppbøyd i første er lik en halv. En halv oppbøyd i andre er lik 0,25. Hva er en halv oppbøyd i femte? 0,31. Kom. 0,031. Greit. En halv oppbøyd i åttende. 3,90 ganger 10 oppbøyd i minus tredje. Sånn. Er det riktig? Som er lik. Ja, det er jo samme som 0,0039, sånn som dette. Hva tror dere det her blir da? En halv oppbøyd i 50. Hva tror du det blir? Åtte ganger 10 oppe er det minus 16. Da skriver vi ut det. 1,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hva slags poeng er det jeg vil ha fram her? Forklar meg hva det jeg har brukt de siste 3 minutter på å forklare nå. Er noen på bakerste benk som ser det? Eller noen foran? Hva er det jeg har prøvd å forklare nå?
Hva skjer med det leddet der når Nils blir veldig stor? Det minker, ja. Og i den grensen når Nils går mot uendelig, da, hva går det der leddet mot? Det går mot null, ja. Så med andre ord, hva går det leddet der mot i den grensen? Når n går mot uendelig, så forsvinner leddet der. Slå på side 243. La oss slå på det tilfellet når k er mindre enn 1. Og så ligger mellom minus 1 og 1. Da er det sånn at for en geometrisk rekke så er det sånn at Sn er lik A1 ganger Kn minus 1 på K minus 1. Det går imot når Nils går mot uendelig. Hva går det der mot da? K igjen til. Det går mot null, ja. Så da går det mot A1 gange 0 minus 1 delt på K minus 1. Og det er samme som minus A1 delt på K minus 1. Skal vi sette to strek der, eller går det å skrive her på en litt lurere måte? Står minus der. Kan vi da bare bytte om rekkefølgen på dem under? Dere er enige at dette er samme som A1 delt på 1 minus K? Enig? Ok, la oss gjøre det her eksplisitt da. Her står det minus. Hvis vi ganger med minus 1 oppe og nede, det er lov. Minus og minus gir. Og da blir det minus 1 der ganger det som er pluss der. Så da blir minus og minus gir minus foran k-en, og minus og minus gir pluss foran eneren, pluss foran eneren. Det her er hovedpoenget mitt. Utifra den endelige summen her, for her er den endelige n, så ser vi at når forutsatte her, så vil dette leddet forsvinne. Og vi står igjen bare med det her. Så hvis det her er summen av en uendelig sum, og da kaller vi det her bare S uten noe indeks. Vi kunne ha kalt det en uendelig sånn, det kunne vi ha gjort, men det er ikke vits å ha så mye notasjon når vi ikke trenger det. Det er lik A1 delt på 1 minus K. La meg kalle den ligningen her for stjerne. Ser dere at den ligningen der stammer herifra? Ser dere at den ligningen her stammer herifra? For når Nilsen blir ekstremt stor, så forsvinner den der, og vi står igjen bare med A1, K minus 1. Ser
Ser dere at denne og den boksen der er den samme? Så den ligningen her 589, denne den stammer herifra. Den vi utledde for et par kapittel siden. Slå opp helt nederst på side 243. Det første vil jeg at dere skal svare på her. Det her er en figur. Og det første at de vil dere skal se på når det er en figur, det er hva er på aksene. Det her er en reelle akse, bare en reelle tallinja. Hva er det som er på x-aksen her? Hva er det den figuren der viser? Hva er på x-aksen? Bra, det er helt rett. Verdien for k, det er koeffisienten k. Helt rett svar. Det er denne. Når verdien på k, den konstanten k, er i det området mellom 1 og minus 1, for eksempel en halv da. Altså hvis den er her, da er den her, hvis den er en halv. Sånn som dette. For her var k'en en halv. Hva kan du si da om den uendelige geometriske rekka hvis du summerer uendelige summer av en geometrisk rekke der koeffisienten k er en halv? Vil da den uendelige summen bli konvergere eller divergere? Det betyr vil den bli uendelig eller vil vi få et konkret endelig tall til slutt? Den vil konvergere, ja. La oss se på det eksempelet her. A1 lik 1 og K lik 2. Hva blir den uendelige summen da? Den summen av 1 der og 2 der, 3 der og 4 der. Hva blir den uendelige summen her? 2, ja. Så her er et endelig tall. Konkret tall. Men husker dere hva vi hadde hvis vi hadde K lik 3 da? Husker dere hva vi fikk da hvis K var lik 3? Det gjorde vi litt tidligere i timen. Hva fikk vi da? Når k'en var lik 3, så gjorde vi litt siden, hva var det vi fikk da? Det prøvde vi på kalkis. Hva fikk vi da når vi summerte den 10 første summen, 20 første summen, 30 første summen? Fikk vi store eller små tall? Fikk vi store eller små tall når k'en var lik 3? Hvis k'en var lik 3, for eksempel, da fikk vi veldig store tall, ja, det er helt rett det. Jeg husker ikke hvor det var faktisk, men vi bare gjorde noe som vi gjorde utenom det som stod i kompendiet. Så her ser du, der er det rødt. Så hvis k er større enn 1, så blir summen, den uendelige summen, gedigent. Hvis k er mindre enn 1, for eksempel en halv, ja, da får vi fine tall, altså endelige tall. Og hvis den er negativ, så får vi også ekstreme summer. Så det er bare når k'en er i dette området at vi får fornuftige svar. Det er generelt. Det er et bra poeng. Det er generelt. Så skriv her om dere vil. Alle slå opp på sine 243 og skriv på der. Det grønne området, der får vi fornuftige svar. Så her, hvis vi gjør sånn, der k her, og så minus 1 og 1. Og så er det litt tullete sagt da, fornuftige svar. Og med fornuftig så mener jeg endelige svar. Hva her da? Vi nesten skriver ufornuftige svar. Det er ikke helt offisiell matematisk språkbruk, det her, men jeg tror du skjønner hva jeg mener. Ufornuftige svar. Og det samme her kan dere skrive på, det står ikke i kompendiet, så skriv det gjerne på eksplisitt. Hva skal stå her da?
Fornuftig eller ufornuftig? Ufornuftig. Fornuftige svar. Så skriv gjerne på det der, nederst på side 243. Det står ikke i kompendiet, så skriv gjerne på. Jeg har lyst til å bruke 2,5 minutt ekstra, så kommer det å hjelpe dere veldig mye i forhold til den øvingen som I blir på etterpå. Slå opp på kapittel 6, 244, og jeg vil starte med den første siden der, den oversikten, for den ekstremt viktig. Det her finansmatematikk, og alt det vi har lært nå i forbindelse med rekka, geometriske og aritmetiske, skal vi bruke på finansmatematikk. Og igjen, selv om jeg har gjort det mange ganger før, hvor mange av dere økonomer og driver med økonomi og finans opp med han? Det mange. Og hvor mange av dere driver med logistikk? Ganske mange av dere det. Og det brukes, der bruker vi også mye rekka. Men la oss vise dere en liten oversikt. Det to typer rekker I det kurset her, og ingenting annet. Og med de to typer rekkene kommer vi ekstremt langt innen logistikk, og ekstremt langt innen økonomi. Det aritmetisk, og det geometrisk. La oss se symmetrien her. Her ser vi at her definisjonen av aritmetisk rekke. Det to måter, det forskjellige måter å definere det på, men det nilste leddet lik det første pluss et annet konstant ledd. Her burde vi kanskje ha skrevet på en tilsvarende definisjon. Hvis dere har plass her, så skriv gjerne på det her, for det burde vi kanskje ha skrevet. Det det at AK AI pluss 1 lik AI en gange k opphøyd I n minus 1. Skriv inn dette. Det skriver du inn cirka her som definisjon av geometrisk rekke. Men søren stemmer dette der. Det var ikke tall vi definerte som geometrisk rekke. Hva det da? Geometrisk rekke var jo a I pluss 1 lik AI gange K. Så hvis vi har A2, så det lik A1 gange gange K. A3, da, hva det lik? A2 gange K. A4, da, hva det lik? A3 gange K. Ja, men det det samme som står der, da. Sett inn for A2, hva får vi da? A1 gange K gange K. Og det samme som A1 gange K I andre. Så hvis jeg setter inn for A3, da. Hva A3? A1 gange K I andre gange den K'en der, og det blir A1 gange K I tredje. Altså A4 lik A1 gange K I tredje. Hva tror dere A Nils er? A1 gange K opphøyd I Nils minus 1. Skriv det inn her. Ja, forresten, her står det jo, det der, beklager. Ja, det riktig. Det greit, bare skriv det her. Skriv det inn her. Og det her geometrisk rekke, så vi skal se på litt senere, og vi også kjenne igjen den formelen der. Det renteformelen. Skal vi komme tilbake til senere? Det som kalles serielån, det aritmetisk rekke.
Det som kalles annuitetslån er geometrisk rekke. Så utifra det her så har vi summen av renta i en serie. Vi har noe som heter summen av et annuitetslån, oppsparing. Vi har noe som heter nåverdi, terminbeløp og rente for også annuitetslån. Så denne oversikten her skal vi bruke mye, og det er så mange detaljer her at det er veldig forvirrende og veldig vanskelig. Og vi skal gjøre det så enkelt at vi har oversikt over det, ha det store bildet, det er det viktige her. Og at vi glemmer litt formler og detaljer, det gjør ingenting, for alt står i kompendiet. Men jeg ønsker at vi skal ha oversikten over formlene, eller oversikten over hva som er hva. Og dette her er egentlig nesten alt vi trenger, å vite at vi har to rekker, og skille hva det ene kontra det andre. Jeg blir her i neste time og hjelper dere med øving 6.